Thank you, Jesus. Pastor. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. After 9 months of wrestling with the Lord after the adoption failed, etter de ni månedene hvor den adopsjonen den feilet, I was invited to go minister in Australia. Så ble jeg kalt til å være tjene I Australia. And it was the first time I really stepped back into ministry after that season of grief. Og det var første gangen at jeg som at jeg gikk inn I tjeneste etter at jeg hadde den sorgperioden. And I just said, okay, Lord, I surrender. Og jeg bare sa til Herren, ja, jeg overgir meg. I don't understand it. Jeg forstår det ikke. But I love you so much and I just want to worship you. Men jeg elsker deg så mye, jeg vil bare tilbe deg. And the next month I was really tired. Og den neste måneden så var jeg virkelig trøtt. Why am I so tired? Hvorfor jeg så trøtt? Surprise! Overraskelse! There is little Evangeline growing in my tummy. Og det var Evangelina som var vokst I magen min. And the season shifted for me. Og da skiftet tiden for meg. And the Lord makes everything beautiful in his time. Og Gud gjør alt vakkert I sin tid. And I needed to learn, and I just want everyone to look at me right now. Just, I needed to learn this. Og jeg trengte å lære dette. And I want this truth to sink deep into your heart. Jeg vil at denne sannheten skal synke dypt inn I hjertet. His best interest is for you. Hans beste interesser for dere. He really has his best for you. Han virkelig har sitt beste for dere. And it may not look the way we think it should look, but his best interest really is for you. Det ser sånn, ikke sånn ut, men hans beste virkelig for dere. And when we move in our destiny, we move into what God's called us to do. Og nå når vi vandrer inn I den skjebnen, så det Gud ønsker at vi skal gjøre. Even if it's different than what we thought. Selv om det annerledes enn det vi tenkte. There's peace and there's joy for you in those seasons. Det fred og glede for dere I de tidene. So Lord, I thank you for these, Jesus. Jesus, Herre, jeg bare takker deg for disse. I thank you for these precious hearts. Disse bare skjønne hjertene. Those who find themselves in the winter season still. De som befinner seg I vintersesongen ennå. They see that another physical season is changing, that springtime is coming, but they still feel in their souls that they're stuck in the winter. De ser at nå forandrer tidene seg, det blir vår, men de kjenner det at selv så de fortsatt I vintersesongen. Lord, we thank you that your promise is. Vi takker deg for dine løfter. You are near the brokenhearted. Du nær de som et sønderbrutt hjerte. And Lord, I thank you that even as their winter season may last a little bit longer. Jeg bare takker deg selv om vintertiden vil vare en stund til. Lord, I pray that they would find the courage and strength to lift their eyes up to the hills from whence comes their help. Så be om at de må finne mot til at de løfter sine øyne opp mot fjellene og ser hvem deres hjelp kommer ifra. That they would hear a song and a melody rising up from their hearts. Og de kjenner en melodi, en sang som reiser seg opp ifra hjertet. And in their souls. Og I deres sjeler. That in the middle of this season they will still offer you their worship, God. Og midt I denne tiden så vil de fortsatt gi sin tilbedelse og lovprisning. God, that their eyes would focus on you, Jesus. Og deres øyne ville fokusere seg på deg, Jesus. And Father, I pray for those, Lord, who desire to really throw off the cloaks that have been thrown on them. Hey! Og jeg bare ber disse for disse som har dine kappene på seg, at vi bare tar dem av. I just see in the spirit that some of you have cloak. It's like a heavy wool blanket after blanket after blanket that's been thrown on you. Jeg bare ser at flere av dere har et sånt teppe over dere, lag på lag med tepper som blitt kastet over dere. You experience things in life and boom, there goes another heavy coat. Dere har en erfaring I livet, og så blir det kastet et nytt teppe over dere. You walk through a disappointment and there's another heavy cloak. Og så blir det vandrer dere I skuffelse, så kommer enda et nytt teppe. But in Jesus' name, Jesu navn, it's time to shed off those extra layers det på tide å riste seg av de ekstra lagene that are weighing you down. Som bare tynger dere ned. Some of them are fear. Noe av det frykt. Some of them are shame. Noe skam. Some of them are inflicted by other people. Noe påvirket og gitt av andre mennesker. Word curses.
eller ordforbannelser. But in the name of Jesus, we break that off of you. I Jesu navn så bare bryter vi det over dere. We take a sword to them and we cut them in two. Vi bare tar et sverd på dem we og deler det i to. We sever them off of your soul in the name of Jesus. And we command the freedom of the Lord to be released over you. Bare forløser Herrens frihet over dere. I pray strength into your step, strength into your run. At jeg bare erklærer styrke over deres skritt, over deres løping. That you will spring into the next season in Jesus' name. At dere løper inn I den nye sesongen I Jesu navn. That you will come out of the shadow of hiding. At vi kommer ut av gjemmestedet og skyggen som der. Fully into your destiny. Og vil vandre fullt inn I den skjebnen. And some of us need to even ask the Lord to remind us of what those things are. Og noen av oss trenger kanskje å spørre Gud og minne oss på hva de tingene It's been so long since you've really moved in that destiny. You need to be reminded of what that is. Det så lenge som siden du vandret I denne skjebnen som du trenger å bli minnet på av Gud hva din skjebne I feel like some of you are going to ask the Holy Spirit. He's going to remind you of those dreams that you had when you were a young child. Jeg føler at Gud han trenger å minne deg på sånn at du skal spørre Herren ting som blitt lagt på deg når du var barn. You know, children are free. Barn, de frie. They don't have those impositions on them yet, those cloaks on them yet. De barna, de har ikke disse kappene rundt seg lenger. And those things, you know, we can't underestimate the things that we desired and longed for as children. Og vi har undervurdert de tingene som vi ønsker og lengter etter når vi barn. Those giftings. De gavene. The desires. De lengslene våre. The dreams that you had. De drømmene som du hadde. Jesus, resurrect the dreams, Lord. Jesus, bare vekk opp igjen disse drømmene. Take us back to what you have in your heart for us, Jesus. Ta tilbake til det du har I ditt hjerte for oss. Even now, Lord. Selv nå. I just see the Holy Spirit taking some of you by the hand. Jeg ser at noen ved ånden tar dere I hånda. And walking you and showing you those things. Og viser dere de tingene. Remember this, daughter. Husker du det, datter? Remember this dream, son. Husker du denne drømmen, sønn? This is what I have for you. Dette det som jeg har for deg. And guess what? Og gjett. It's not too late. Det ikke for sent. It's not too late. Det ikke for sent. You have not missed your moment. Du har ikke misset på øyeblikket ditt. You have not missed your moment. Du har ikke misset på øyeblikket ditt. You have not missed your moment. Nei, du har ikke misset tiden din. It's a lie from the enemy. Det en løgn fra djevelen. That you missed your moment. At du har misset på øyeblikket. I make all things beautiful. Jeg gjør alt skjønt. In Jesus' name. I Jesu navn. Thank you, Lord. Takk, Herre. Hallelujah. Jesus, we love you. Sing this. Sing dette. Almost like a child would sing to their daddy. Akkurat som et barn så ville synge til faren sin. You are the one. Just sing to your papa. Sing to papa. Hearts adore. Yeah, Jesus. Jesus, we love you. Oh, how we Oh.
We have this saying in America, sometimes you have to fake it till you make it. Du har ett ordtak I USA, lat som till du klarar det, heter det då, norsk översättelse. And when you're in a season of disappointment and grief, Og når det en sesong av sorg, you may not feel like worshiping. Så føler kanskje ikke for det å tilbe. But you just need to fake it till you make it. Men du kan late som till du klarer det. You just need to open your mouth and begin to worship the Lord. Bare åpne opp munnen og bare tilbe Herren. And then your spirit will follow. Så vil din ånd bare følge etter. Something that's been on my heart since the beginning of the service. Det noe som på hjertet mitt egentlig helt fra begynnelsen av gudstjenesten. And then combined with what Laura was sharing today. Og kombinert det med Laura, det hun delte I dag. I know that there are people here that are going through a season of hiddenness. Jeg vet at det en del mennesker her som har vært I at en tid at de har vært I skjul, gjemt seg. And it's hard to feel God. You're not feeling anything spiritual. Du føler ingenting. Du føler ikke noe åndelig. It is very frustrating. Veldig frustrerende. But Esther went through that season of hiddenness. Men Esther hun gikk gjennom den tid å være I skjul. And I've heard that during that time when she was having her spa treatments. Og jeg, når hun hadde da denne spa-behandlingen. That at times she may have been her skin may have been scrubbed so hard it was raw trying to change the color at det var så huden ble sånn skrubba at det ble liksom sånn helt rå huden ble helt rå for å kanskje endre fargen på huden her season of hiddenness did not feel good den tiden som hun da var I gjemsel den var jo ikke noe god and she felt so alone Så hun følte seg så alene. But let me remind you, you are being prepared for the king. Men la meg minne deg på at dere forberedt for kongen. And you are going to smell like all of the fragrance that they've put on you, that you've been prepared for, prepared in. Og du kommer til å dufte med alle disse duftene som du har blitt forberedt for. And just like the woman who poured out ointment on Jesus' feet. Akkurat som denne kvinnen som helte salve utover Jesu føtter. All of that perfume would be on her as well. Så ville den parfymen være på henne også. And even when she left the presence of Jesus. Og selv når hun da forlot Jesu nærvær. She still carried the fragrance. Så hadde hun fortsatt denne duften. The evidence of being in the presence of Jesus followed her. Hun hadde vært I sammen everywhere. Med Jesus. He followed her everywhere she went. Det ville følge henne overalt hvor hun gikk. So even in this time of hiddenness, så selv I denne tiden av å være gjemt, surrender to the perfume being put on you. Bare vær der og la denne parfymen bli tatt på dere. Because you are the fragrance of Jesus to the world. For dere Kristi velduft til verden. And Laura was talking about faking it till you make it. Laura snakket om det til å late som til du klarte det. We give too much weight to our feelings. Vi gir for mye vekt til følelsene våre. If you had a friend that lied to you as much as your feelings do, hvis du hadde en venn som løy like mye for deg som følelsene dine gjør, you probably wouldn't be friends anymore. Så ville antageligvis ikke være venner lenger. That's why, again, point to yesterday's teaching. Derfor jeg peker igjen tilbake fra gårsdagens undervisning. To be plugged into the spirit of truth. Til å være plugget inn I denne sannhetens ånd. Otherwise we'll just be led left and right. Ellers så blir vi bare ledet hit og dit, høyre og venstre. By the winds of our feelings. Med vind til følelsene våre. Holy Spirit is our anchor. Den hellige ånd ankeret vårt. Lord, we thank you that we can be rested in you. Herre, vi bare takker for at vi kan hvile I deg. As we lay in waiting, I det vi bare ligger og venter,
and hiddenness. I skjult. Maybe a season of grief. Kanskje det en tid av sorg. Rejection. Forkastelse. Disappointment. Skuffelse. We choose to keep our worship aimed at your heart. Så bare velger vi å ha rettet vår lovprisning og tilbedelse mot deg. Because we realize, Lord, for vi innser, Herre, that regardless of our seasons, uansett hvilken tid vi I, your glory is unchanging. Så bare din herlighet uforanderlig. You don't delight in our suffering. What did you say? You. Our suffering doesn't make you happy. Vår smerte og lidelse gjør oss ikke glad. Gjør ikke deg glad. So we will not let our disappointment affect our worship. Så vi vil ikke la våre skuffelser påvirke vår tilbedelse. Let's sing that again. La oss synge det igjen. Jesus, we love you. Oh, how we love you. You are the one our hearts adore. We adore you, yeah, Jesus, we love you. Oh, how we love you. Devotion poured out on the feet.
I just got to say this because I keep getting this word for so many people, and maybe it's just for the house in general. Jeg må bare si det, for jeg føler at jeg får det til så mange, dette ordet. But the Lord just wants to thank you for your faithfulness to Him. Gud ønsker bare å takke deres trofasthet til Ham. The Lord wants to thank you for being willing to hear the word of the Lord and then to do it. Han vil bare, han så glad for at dere hører Guds ord, og så gjør dere det. And I know I said this earlier, and I probably sound like a broken record or CD or tape. Jeg vet jeg har sagt det igjen, og det høres som jeg sånn plate som går igjen og igjen i det samme sporet. But I just hear like heaven applauding your faithfulness. Det er som jeg hører himmelen bare applaudere deres trofasthet. And the delight of heaven over you. Og gleden bare himmelen har over dere. And you may feel like you are few or whatever. Dere føler kanskje dere få eller uansett. But heaven is applauding your faithfulness. Men bare himmelen applauderer deres trofasthet. Like I just feel the joy of the Lord over you. Bare føler Herrens glede over dere. And I see just mighty warriors in the spirit in this room. Og jeg ser bare sånne mektige krigere i dette rommet. Like I feel so honored to be here with you. Jeg føler at det er sånn ære å være sammen med dere. I feel like I'm with Norway's elite. Jeg føler at jeg er sammen med Norges elite. You really are. Det er dere virkelig. And the Lord thanks you for that. Og Herre, takker dere for det, for deres trofasthet. Amen. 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 Halleluja, det er godt. Jeg tror vi må ta fram kalken og brødet her, og så skal vi bryte brødet sammen. Det er en så velsignelse å gjøre, og jeg bare kjente at, nei, kanskje ikke i dag. Men jo, selvfølgelig, når vi kommer sammen til Guds hus, så bryter vi brødet sammen, og vi tar også den nye pakt sammen. Og jeg tror, og som vi har opplevd så mange ganger, at i dette måltidet så er det helbredelse. Og i dette måltidet så er det mer enn nok. Han er El Shaddai. Han er Jehova Rafa. Og jeg bare opplever det som, jeg bare sier det igjen, til deg som har noe med ditt øye. Og nå vet jeg det fordi jeg talte det ut i profetisk, og så ga du tilbake. Men jeg bare sier det, at jeg føler at det nå skjer det noen ting i øyet ditt. Altså det ordet taltes ut i går, men det er akkurat som jeg nå ser at det er at den type syste bak i øyet, den bare smelter bort. Og all type forstyrrelse på synsnerven, det skal bare forsvinne, og du skal være fullstendig helbred, for Jesus er din lege. Og jeg opplever at det er flere her som Herren helbreder akkurat nå. Det var noe med astma og noe allergier, og jeg bare opplever at Herren, han helbreder deg nå, så bare ta imot helbredelse i Jesu Kristi navn. Og vi står fortsatt for helbredelse, for det som legene sier er uhelbredelig. Diabetes 1. Så du som er plaget, du som virkelig har opplevd at du er låst, og på grunn av denne diabetes 1, så har du liksom noen bivirkninger, og så er det som en kjedereaksjon som settes i gang i din kropp. Men i Jesu navn så tror vi på at Gud, han sier at for meg er ingenting umulig, og vi bare står og profeterer at du er helbredet. Vi bare erklærer det i Jesu Kristi navn. Halleluja. Du og jeg, vi begynner å få forventning på at der hvor vi har opplevd at dette skal jeg leve med, så sier jo Herren at det har jeg tatt på meg. Du skal ikke behøve å leve med synden din. Du skal ikke være tilbøyelig til å si at det her får jeg vel leve med, for det er jo brister. Han tok alle dine synder. Men han tok ikke bare synden, du tok alle dine skrøpeligheter, alle dine tilbøyeligheter, alle dine sykdommer på seg. Så i Jesu navn, og du som har opplevd 90% helbredelse, så han jeg kjenner, han har gjort alt fullkomment, han har gjort alt helt, så
Du skal ikke bare si at ja, jeg får leve med de 10% for å minne på at han har gjort 90. Nei, du skal begynne å tenke på at han har gjort et helt og fullkomment verk. Fordi at han har kalt deg til å være en fullfører, så kommer han til å fullføre i deg, gjennom deg. Så i Jesu navn så bare erklærer vi det. Så bare ta imot. Når vi nå tar del i brødet og kalken, så er det sannelig så at Paulus han sier at derfor er det mange svake og syke blant dere, og mange nok har sovnet inn før tiden. Det var fordi at de hadde ikke ære i det å bryte brødet og kalken. Men du og jeg, vi ærer Jesus at han innstiftet dette måltidet den natt han ble forrådt. Så hvis noen kommer med brød og kalken, så vil jeg gjerne at du gjør det. Det står klart, jeg har gjort det klart der bak. Men det må komme fram, så vi kan velsigne det. Så hvis noen tar det. Dette er et hellig øyeblikk. Jesus sa det. Så ofte som dere eter og drikker dette brød og den kalk, så forkynner dere min død inntil jeg kommer. Så far, vi bare velsigner brødet. Vi takker deg for at du døde på korset. Du levde et liv uten å synde. Du visste hva det ville si å være foraktet. Du visste hva det ville si å lide tap og være forkastet. Du var en smertens mann, velkjent med sykdom. Men du tok alt på deg. Du forsonte deg selv med denne verden. Og jeg takker deg for at når vi tar og minner det du gjorde på korset, ved å ta del i ditt legeme, så vil også ditt liv begynne å pulsere i våre liv. Enhver type skrøpelighet, svakhet, smerte, sykdom, det skal smelte bort ifra våre liv. Så vel som når vi tar kalken, som er den nye pakt i ditt blod, så takker vi at ditt blod renser oss ifra alle våre tilbøyeligheter, svakheter og synder. Fordi du har erklært oss rene og rettferdige innenfor deg. Vi priser deg, vi lover deg, vi velsigner deg. Amen. Halleluja. Så kan ikke Turid dele brødet med oss, og Britt Karen deler kalken med oss. Og så tar vi del sammen når alle har fått del i brødet og kalken. Amen. Barakasala marama sandolos. Oprakadieso la mandore. Sikidieso naya. Og vi bare takker deg, Fader. Vi priser deg for den nåde som er oss gitt, at vi kan tre fram for din trone. Takk at vi kan minne det verket du gjorde som en proklamasjon ut i åndens verden. At du døde for våre skrøpeligheter, våre synder. Du tok alt på deg. Og vi takker deg altså for den nye pakt, mer enn nok pakten, som du har gjort med oss, hvor du sier alt mitt hører deg til. Og Fader, vi ønsker å si, Fader, til deg, Herre, våre liv hører deg til. Vi ønsker i enda større grad, Fader, at våre liv skal være i linje med din vilje, med våre liv, i Jesu Kristi navn. Så da er du velkommen til å ta del i brødet og kalken.
på utrustningssenteret 24/7 finner du oversikt over våre møter, profetiske konferanser og seminarer. Du finner også linker til aktuelle videoer som vi har lagt ut på YouTube. Vi forsøker også å bygge opp en webressurs med profetiske og aktuelle artikler, samt linker inn til våre konferanser og møter som vi holder. Besøk oss på www.utrustningssenteret247.no.